Rune heter jeg. Rune, hva det som galt med Volvoen din? Nei, nå har jeg fått tenningsbank. Så nå må jeg justere tenningen litt og se om vi får det til å bli bedre. Dette kan du gjøre selv. Ja, det kan jo egentlig da. Du har ikke lært deg dette på YouTube? Nei, jeg har ikke det. Jeg har egentlig fagbrev som bilmekaniker, så jeg burde få det til. Ja, det Nei, altså, men dette jo litt sånn... Jeg må jo bare ta det på feelingen og så prøve å få det til. Tror du klarer det? Ja, jeg håper det. Lykke til. Takk. Ja, gutte, hvem som står og skrur? Hæ? Du står og skrur, sier jeg. Hva vil du reparere på? Nei, prøv å reparere den trykkslangen, da. Dette klarer du helt alene? Ja. Det ikke ja. Som eieren, da. Det ikke du som har kjørt den i søen? Nei, det ikke det. Det han tjukken her som tar det. Han tjukken. Hvordan klarte du dette her? Hæ? Hvordan klarte du dette? Nei, det han som har bygd den. Nei, det ikke. Hvordan bil det? Dette er resebil, holdt jeg på å si. Nei, det en gammel Omega med en Calibra turbomotor. Ja. Har du på veien til vanlig, eller? Ja, ikke i dag, men han godkjent. Så. Han godkjent. Han har nok vært på veggen en tur. Klarer han å få det til, tror du? Ja, det vil jeg tro. Det jo ikke lenge for nå. Jeg har fått på veggen, alt. Kjør fint, gutte. Ja. Her begynner det å bli varmt. Hva du driver med dere her, da? Prøv å få ut litt snø. Altså, det var noen som drev å mekka bilen med gaffateip, men nå begynner vi å komme på sånne der to-toms rør her. Og, hva er det å reparere nede i Opel med denne? Nei, det er prøve å få ut et halvt tonn med snø, da. Ja. Nå er litt i brøyta. Du tverrer skikkelig? Nei, tverrer ikke, men det kom hekta bra, da. Ja. Ja, men det fint. Det ikke noe som ødelagt. Håper ikke det. Nei. Ja, lykke til videre. Nå til deg, da har kjørt rundt meg. Ja, gutter, nå går ryktet at dere har kjørt ordentlig fort ut på her. Hva som har skjedd? Nei, her har råden kommet gjennom blokka. Hvor enda? Der nede. Det der så veldig dyrt ut. Ja, det dyrt. Det jævlig dyrt. Så det ikke noe moro, men... Hva du heter? Jeg heter Eirik. Eirik, hvordan bil det du har kjørt i Pieces? Det en E36 M3 med en S50 B30 som da har hadde sin siste dag i dag. Seks cylindre, det forniklinger, det trøkkmåler. Kan jeg spørre deg, hvor mye har det kostet? Det har ikke vært så veldig dyrt egentlig. Jeg var heldig jeg fikk kjøpt bilen for 40 da, men som et rep-objekt. Og så kjørte vi da på gatebil og på dokka hele sommeren, og så var jeg på Sigdal for noen her siden, der raset jeg girkassa. Så satt jeg i ny girkasse i årene, og så fikk jeg kjørt 2-3 runder her, og så smalt det. Den som gir seg nå er feig. Den som gir seg nå er feig. Så nå er det bare gøyne på mer. Har du poeng til dette her, eller? Hva da? Har du nok poeng til å kunne leke med dette grannet her? Hva tenker du på da? Poeng? Nei, altså, det noen du må avtale dette med. Nei, dette kjører styr jeg selv. Så. Jeg har ikke sagt om kjeringen her. Nei, det litt i tankene med en LS3 da. Så det hadde vært moro. Ja, lykke til med rett. Men denne blir moring nå. Denne skal graves ned. Den det ingen som får lov til å røre noe mer. Lykke til med motorbytte. Takk skal du ha. Ha det bra. Ha det. Har du fyret av grillen, gutter? Må jeg ta litt da? Har du vært av veien, eller går det bra? Jeg får høre med sjåføren. En liten tur. Jeg bare kom bort til det. Du har vært av en liten tur? Ja. Var det ordentlig, eller? Nei da. Bare kjørt gjennom snøfallene. Prøvde jo i hvert fall. Tok meg litt i steikpanne også, jeg. Ja. Og lage litt mat. Det er sånn allsidig bil, vet du. Men denne bilen her, den er bare til å herje med. Bare til å herje med. Blir du bedre sjåfør av det? Ja, føler jo det. Du merker jo det egentlig fra du, første turen du har og til utover på dagen, så merker du at det bedrer seg. Ting sitter og det en fin kjøretrening. Alt for få unge synes jeg som er enda mer ungdommer.
Ja, det har jeg ikke sett noe til egentlig, men hvis det stemmer det du sier, så... Nei, men altså, jeg mener det at det det å få prøve seg på så stor bane, du såpass voksen at du vet at kan du få gjort dette som 18-åring, så lærer du noe du tar med deg videre. Du slipper et par sånne nervepirrende skademeldingsskjemaer. Du slipper å dra dette med seg ut på veien, for det er jo det dummeste. Ja, det det dummeste. Så... Ja, da blir det pølser på... Det skal regn gjøre, ja. Nå har jeg litt mat når vi holder på. Ja, det klart. Kan det ikke bare være apokatter hele tiden? Kos dere med maten. Jo, takk. Da det på 10 år unna, og vi slutter der vi begynte, Scott. Skal vi komme inn til her? Ja, hva skal vi si om dagen så langt? Nei, vi har bra med biler, og vi har heldig å ikke fått snø. Ja. Og det virker som folk fornøyde, så da tror jeg det vi også fornøyde, da. Ja, et ønske. Ja. Vi trenger flere frivillige. Vi har knapt så vi, altså, knapt så vi får arrangert, og vi helt avhengig av hjelp for å si skal vi få gjennomført det. Vi, klarer, vi kan ikke så falt selv. Nei. For det kommer flere, vi skal kjøre flere lørdag, det du planlegger. Ja, vi skal ha to til, den 23. og 2. mars. Vi melder gjerne interesse til oss, hvis vi kunne tenke å hjelpe. Vi sponsor kjøring, og vi skal sponsor mat og drikke. Og Valder og Skattbil, Facebook. Ser du dette her, så det bare å sende en melding til Scott, og så ser vi deg på isen om et par uker. Og så blir du med arrangerer, for det at Valder og Skattbil gjør en fenomenal jobb for både unge og halvgamle og gamlinger, og kvinner og menn, og lokalt og fjernt, og hvor du kommer fra spekroll, bare ta kontakt med Scott, så blir du med arrangerer hvis du ser at det noe. Scott, gratulerer så mye som er gjennomført, og så håper vi kommer enda mer 18-åringer, det håper jeg på. Ja, altså, jeg skal gjerne sett mer voksne folk på her også, ja. Altså, for det veldig mye ungdom, men jeg skal gjerne sett godt voksne. Ja. Da tror jeg vi skal ta en tur med mobilen, men det blir ikke filmet, men da sier vi takk for du fulgte sendingen. Takk til Scott som har arrangør, takk til alle frivillige, og takk til deg som har giddet og følt med så langt, og så følger du med på langsveien.no. Del denne videoen på knappen under der, og så vi plutselig tilbake med en ny sending. Takk for du fulgte.